Ja, det er en nydelig dag i Merida, men dessverre er det litt mye vind, så i skyggen er det ikke noe særlig varmt. Bare litt over 20 grader, men hvis du finner deg en plass i solen, så er det jo alldeles herlig. Vi har stått en stund på Baltasar, det var litt kaldt. Så flytter vi oss til danseplassen Girra, og der er det mye bedre. Disse bildene viser ingen av delene. Dette her er for en times tid siden på San Balasaro-akvadukten, og så dere ser fullstendig blå himmel. Etter langtidsvarslet så kommer været i Stavanger, og etter det så kommer en liten videoblogg, et reisebrev. Ja, i dag blir det faktisk en ganske bra dag i Stavanger, med sol og 17 grader. Og se så fint treet har blitt, i full blomst nå. Ja, men det blir dessverre bare i dag, det blir varmt og fint, det skal jo ikke vare. I morgen dette temperaturen igjen, og da kommer litt regn. Det skal ikke være bare regn, men godværet, det er bare i dag. Jeg har en fin dag i Stavanger, alle som måtte befinne seg der. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlå fleksen til. Ja, hola amigos. Her ser vi tilbake igjen i Merida etter en studietur på en ukes tid. Siste dagen har vi vært i Malaga. Der lå vi på et sånn hotell, det er vel egentlig feil ord. Det er en sånn hostal med sovesaler. Og de har 4-mannsrom, og 6-mannsrom, og 8-mannsrom, og ligger midt i sentrum, og det var egentlig ganske greit. Ikke noe sånn luksus på noen måte, men de hadde bar med selvbetjening, og spisesal med selvbetjent kjøkken, med kaffetrakter og vannvarmer, og kokeplater, og muligheter til å lage mat hvis du ville det. Og egen takterrasse også. Skal vi ikke bare se hvordan det så ut? Jeg sikkert mente at jeg måtte begynne å filme det nabohuset til hotellet. Som jo er i litt dårligere forfatning. Her er vi oppe på takterrassen. Så den er jo veldig sleden, men det var en skikkelig koselig plass å sitte og slappe av når solen holdt på å gå ned. Så det var ikke så tomt som det ser ut til. Det var ikke det. I stedet for å betale en formue for et hotell, så var det et greit alternativ. Ellers kunne vi bodd langt, langt ute fra sentrum, og da måtte vi ta taxi.
Da går jo vinningen opp I spinningen. Nei, så det egentlig greit nok dette her. Skal vi se hvordan det så ut I området rundt da? Og da starter vi I det smøet hvor hotellet lå, og så panorerer vi ut I hovedgata. Det var jo ikke akkurat langt å komme seg til sentrum, kan du si. Rett nede I gata der, så var det rett en plass med et gedigent tre. Og en ok nok frokost. Bar. De åpnet litt sent, de åpnet ikke før ni. Eller, ja, de åpnet I hvert fall ikke syv, sånn at det ble jo ventet på å få frokost og kaffe der da. Men det var jo ikke langt til et alternativ som kunne starte på. De driver jo pusse opp da, og her det et bygg som bare fasaden står igjen på. Men se på takterrassen på det huset med siden av der. Det det galneste jeg har sett. Det var en gang en terrasse. Ja, her teatret til Cervantes, og med siden av den det en fin park. Jeg vet ikke, det ikke vits å overkommentere dette, det det? Så jeg sier bare litt der det nødvendig. Jeg kalte vist dette for en park, men det jo mer en plaza med trær på. Noen vanvittig farget trær. Og så et monument som jeg ikke har satt meg inn I hva det står for. Mye av gågaden belagt med blank polerte stein, som må jo bli sinnsvagt glatt hvis det regner. Men regn var det heldigvis ingenting av de dagene vi var I Malaga, så vi sklei ikke på disse her polerte steinene. Her ser vi Alcazaban I Malaga, og foran den så ligger det et romersk teater. Ja, bildene forklarer seg vel selv, så jeg trenger ikke si så mye mer enn det, tror jeg.
Dette er hovedmuseet i Malaga, og foran det er det en del palmer med en litt sånn spesiell vekst. Skjevere, så høye palmer har jeg aldri sett. Og tvers over gaten for det, så er det en fin park. Så det er mye fint i Malaga. Det er mye stygt i Malaga også, men det er tross alt veldig mye fint. I likhet med Sevilla har Malaga også en rekke hestedrosjer, om ikke i så stort omfang som i Sevilla. Men priserne er nok like dyre som det sto over det tilbudet. Jeg tok heller ikke det store pariserhjulet. Ja, det er jo egentlig mer å ta seg til i Malaga enn dette, men vi hadde begrenset tid. Så nå er vi tilbake, på vei tilbake til hotellet. Og det er vel det siste dere får se fra Malaga i denne omgang. Men kanskje vi drar tilbake en senere anledning. Ja, mer enn det har jeg ikke filmet. Så det er ikke mer. Men videoen ikke helt slutt. For de meget spesielt interesserte så kom det litt ifra kjøreturen ifra Malaga til Mérida i dag. Og da satt vi og hørte på VG sin podcast som heter
Ja, hva heter han? Krimpodden heter han vel. Så handler det om Jensen-saken. Så det på lydsporet her da. Kritikk av aktoratet da, for at de kunne jo starte med
titel og en gress, sånn som oss journalister gjør alt det. Vi hadde jo det paradoksen av Einar Aas, jeg mener jo at det snakker om å understrekes av at det et forbedringspotensial her, når Einar Aas, da en av hovedvittnene til aktoratet, har holdt på en times tid, halvannen til etter pause, så sier jo... Og mest har ikke fått snakket det helt annet. Ja, og da har aktoratet gått gjennom da noen punkter med han, og så sier Kim Heger da, hvor er det vi skal nå? Og det er klart, det er steinkatt. Det er komplisert, og jeg skjønner det, for det er en vanvittig mengde informasjon som skal fram. Så jeg vil tro at aktoratet ved en ankeforhandling vil være bedre rustet og kanskje komme med en litt annen strategi. Kim Heger, dommeren, er vel den som har fremkallet mest latter i sal 250 også? Ja, han er en, jeg synes han er en herlig type. Han er en dommer som er litt, kanskje utenom den vanlige, det man forbinder med dommer, fordi at han har en kjapp replikk. Samtidig så er han utrolig skarp og våke, altså det, en dommer skal våke over saken. Og for meg så er Kim Heger selve begrepet på akkurat det å våke over saken. For han er hele tiden på jakt. Han sitter ikke bakover i stolen og venter på at han skal få servert ting fra partene, som noen dommere kanskje gjør. Han er på hele veien. Stiller spørsmål både underveis og etterpå, og tar tak i... Og så stiller han dumme spørsmål, som han sier hele tiden, og det er en lettelse, for da tar han stille spørsmål som alle sammen sitter og lurer på, ja. Og får rydda opp. Og så ser jeg også at det er ganske mange vittner i sakene som ikke vil snakke i en særlig grad, for at de er redde for å inkriminere seg selv, det kriminelle, for eksempel. Og de har sagt, startet liksom, dagen i vittneboksen, og så har de sagt at de ikke skal si noe, så får aktoratet ingenting. Heger har ikke lirket ting ut av dem. Hvordan gjør han det? Han sier sånn, ja, men sett deg ned nå, så skal vi se hvordan det går, og det er greit, du har ikke noe plikt til å svare her i dag, men vi kan se, så kommer det litt etter litt, og så virker det også som for eksempel Jensen da, har tiltråd til dommeren, og det er bra, og han åpner seg mer for dommeren, når dommeren kommer med oppfølgingsspørsmål, enn når aktoratet har stilt en spørsmål for dere, det er ganske dårlig stemning til tider av våre. Han er ganske underfundig, han sier ikke til vittnet at, ja, sett deg ned, så får vi se hvordan det går. Og så, hva jobber du med da? Så kommer det kanskje et svar fra vittnet som ikke vil si noe. Ja, for det er jo ufarlig, sier jeg. Ja, og så sier jo da Heger, ja, se der, det var kanskje, det gikk jo bra. Det var jo fint. Og sier han, det er ikke noe farlig å svare på det her. Og så skjønner han. Virker han i vei, og det har vært vittner som Astrid sier, som har vært egentlig sagt det jeg vil ikke forklare meg. Visor som skulle vittne hele dagen inne i sal 250, og da var det en skoleklasse som det ofte er inne i salen her, som følger rettssaken. Og da sa Heger at, ja, dette er vel ikke den mest spenstige dagen dere kunne valgt? Nei. Og det er litt kritikk av aktoratet der også, især, for det virker som Heger av og til synes det tek alt for lang tid å komme frem til poenget, at han begynner å bli lei av gjentakelsen. Jeg vet ikke hvor mange ganger vi har fått lest opp de forskjellige sms'ene i morgen. Nei, og det blir jo liksom å slå inn kanskje etter hvert av åpne dører mange ganger, og du ser jo Heger er veldig tydelig på det når han mener at jeg har faktisk fått det med meg, eller vi har fått det med oss, så det er ikke vits å komme med. Da rådde vi opp 10 eller 12 dager på overtid, tror jeg. Nå er det kanskje... Det begynner å bli bra igjen, men vi bruker lang tid, altså. Mulig være av sjur nå. Dere var litt inne på det. Det har dukket opp en del, hva skal jeg si, kriminelle, eller i hvert fall folk som ikke er... som i hvert fall har mistankens lys hengende over seg. Blant annet de som har vært i dette såkalte hasj-nettverket til Gjermund Cappelen. Øystein, hva er fellesnevneren for de folka her? Fellesnevneren er vel dårlig hukommelse. Veldig dårlig hukommelse og lite vilje til å snakke. Og så er vel også fellesnevneren at de framstår som tilsynelatende egentlig vanlige folk, men du bærer fortsatt at det er et kriminellt sinnelag der. Altså, de sitter jo da tiltalt nå i en ankesak i lagmannsretten. De er dømt til lange straffer og får sikkert det da nå igjen hvis de blir kjent skyldig. Opp til 13, 11, 12, 13 års fengsel, så det er en... Det er jo hasjligaen til Cappelen da, som har knytninger til han. Jeg var jo borte i Borgerting lagmannsrett der de sammen har gått samtidig med Cappelen i Jensen-saken. Og hør på dem en dag, og det som er litt rart er jo at de er jo dømt opp til 16 års fengsel, men de er jo på frifot, fordi at det er en ankesak, sant? Men Karen gikk jo liksom inn på øvelsen og sa at han kanskje skal øre i lunsjen, og så gikk de rundt på gata, og så var den ene av dem. De er jo dømt til mafia-paragrafen, de brukte mafia-paragrafen, fire av dem da, for å på en måte drive et kriminellt organisert samarbeid. Den ene av dem har vært hjemme tatt i Trondheim i jula i år,
med 300 000 nedgravd og 1,5 million på, på hotellrommet. Og det var vel en mistanke om at han prøvde å kanskje rømme det, men han fortsatt på frifot. Men så Jensen også sitter tiltalt for en av de mest alvorlige sakene I norsk politihistorie. Han går til og fra tinghuset som en fri mann. Nei, det skurrer for mange, Øystein. Det strider mot rettsoppfatningen til mange, og det kan man jo forstå. Samtidig så det jo litt forskjell på de to. Jensen kan jo... Man skal ha respekt for at domstolen skal dømme og så videre, og man har ingen argumenter for å holde Jensen I varetekt. Han satt I varetekt så lenge bevisfaren var til stede. Vi forspiller bevis, det jo det som et av hovedargumentene for å sette folk I varetekt. Og så har man, men så har man en paragraf som man kunne ha brukt, som sier at hvis du støter en allmenn rettsoppfatning, så kan du settes I varetekt. En ting at man får gå på frifot når man ikke har fått saken prøvd for noen domstol. Det har jo ikke Jensen fått enda. Men disse karra vi snakker om her, de har jo blitt dømt da, som vi snakker om, i tingretten. Og en domstol har faktisk vurdert at de gjorde det skyldig. Det skal være en fengselsstraff for oppgått da 15-16 år. Og da jo spørsmålet om man da skal si at da støter en allmenn rettsoppfatning at tunge kriminelle dømt for mafia virksomhet, store hasj, smuglingsopplegg, skal de gå fri, så det Og Gjermund Cappelen sitter jo I varetekt, han har vel sittet der I 3 år nå, ja. Og har det glad for det selv, for at han skjønner jo det at han blir dømt, og han går jo fratrekk fra soningen sin, ikke sant? Ja, han sitter faktisk på dom nå, faktisk, sånn en dom, så han har jo erkjent, så han vet at han skal ha langt... Det bare straffutmålinger som har vært, ikke sant? Ja, så han... Men sa vel I rytten at det var på tale om å komme ut, men han var glad for at det ikke skjedde, for at... Ja. Da vil jeg bare huske opp alt som hjemme familier og inn gjennom 2 år igjen, og vi blir ferdig med det. Han vil starte. Dette hasjnettverket inneholder blant annet lageransvarlig, hasjlageransvarlig, som sto for dette lagret på Røa. Da må vi prøve å skildre litt hva som skjedde, fordi... Det var en kjekk tur. Men det noe kjekt å være tilbake igjen I mer I dag også. Så får vi se om vi finner på noe kjekt, så du kan lage flere videoer. Dere får I hvert fall ha en kjekke dag uansett. God 18. mai. Det torsdag I dag? Ja, det det vel. Riktig god torsdag. Ja, jeg tar med noen bilder fra en plass som ligger rett med monasterio, midtveis mellom Sevilla og Merida. Hvis du har lyst på virkelig god kaffe når du ute og kjører, så det her du får det. Den likte den. Den var fin. Og så var vi hjemme I Merida igjen. Så ha en riktig, riktig god dag. Og velkommen tilbake til videobloggen min. Ja, da sitter vi og venter på landingspilsen. Nå ser du en tomme stol der, da. Og endre han bestilte nettopp øl. Jeg bestilte 4 nettopp, Sigurd. En til hver av oss. Men så sier Henning plutselig at nei, vi ikke 4 lenge stykker, så. Vi ble redde av Henning. Jeg hadde ikke opptatt deg heller. Jeg tenkte også at, ja, bra. 4 stoler, og så. Ja. Men det var kjekt så lenge det varte. Jeg håpet at du hadde en... Kjekke tur med Dreamlineren.